Ok, I dag skal vi se på sentralgrenseteoremet. Det det siste vi skal gå innom I det kurset her, så vi ferdig. Og det på side 239. 7, vi skriver CLT for det her I. Side 239. Noen som vet hva CLT står for? CLT. Ja, det på norsk, ja. Sentralgrensesetning, det helt rett. Central Limit Teorem, ja. Central Limit Teorem. Og det jeg har lyst til, altså sentralgrenseteoremet, det veldig sentralt innen statistikk, så det noe vi nødt til å få med oss I det kurset her. Og jeg har lyst til at dere skal huske på, det sier noe om gjennomsnittet. Det empiriske gjennomsnittet av en stokastisk variabel. Så hvis vi ser for eksempel, veldig forenklet sagt da, så sier teoremet at summen av uavhengige og identiske stokastiske variabler, de går mot en normalfordeling når antallet går mot uendelig. CLT sier, altså hvis vi gjør mange nok forsøk, så, og vi har under visse forutsetninger, med uavhengighet og identiske fordelinger og så videre, så vil vi før eller senere, når vi gjør mange forsøk, få en normalfordeling. Det betyr at hvis vi har en haug med stokastiske variabler som hypergeometrisk fordelt, så vil det før eller senere bli normalfordelt. Med før eller senere så mener vi da hvis mange forsøk blir gjort. Hvis vi har en Poisson-fordeling og har en hel haug med stokastiske variabler der hver av dem uavhengig og der hver av de stokastiske variablene Poisson-fordelt. Hva blir den summen I det lange løp når vi gjør mange forsøk så blir den også normalfordelt. Dette veldig komplisert så vi må prøve å bare skrive ned litt enkelt først. Så skal vi vise litt matematisk. Så skal jeg vise deg hvordan vi har integrert det her I øving 7. Skal hjelpe dere litt med det. Og da håper jeg at vi får en litt større forståelse om hva det her dreier seg om. Det sier at sum av uavhengige og identisk fordelte stokkvar går mot når n blir stor og her n antall forsøk n-fordeling Dette det betyr på norsk. Det litt kryptisk, så vi skal si litt mer om det ganske snart. Men før vi går løs, så kan vi allerede nå se at det egentlig faktisk minst tre forutsetninger for at sentralgrenseteoremet skal gjelde. Og de forutsetningene viktige. Tre forutsetninger, og det forutsetning 1, det forutsetning 2, og det forutsetning 3. Vi nødt til å ha uavhengighet mellom stokastiske variabler, det viktig. Det en sterk antagelse, så vi nødt til å anta den sterke betingelsen, den sterke egenskapen. I tillegg til det, så hvis vi har en haug med stokastiske variabler, så må den være identisk fordelt, altså de må ha samme fordeling. Det forutsetning nummer 2. Og den tredje og siste forutsetningen, det at hvis vi gjør mange nok forsøk, n er lik antall forsøk.
Det sier at hvis vi gjør mange nok forsøk, så vil summen, det burde kanskje skrive her, summen, ja det står her faktisk, summen av disse stokastiske variablene var normalfordelt. Og her har jeg prøvd å illustrere dette her på et vis. Ja, legg merke til en ting, det som står her øverst. Disse her. Så det spiller ingen rolle om vi starter med en diskret eller starter med en kontinuerlig fordeling. Det er faktisk verdt å merke seg. Uansett om vi starter for eksempel med Poisson, for den er jo hakket det, den er diskret. Så vil vi, når vi bare gjør mange nok forsøk, ende opp til slutt med en normalfordeling. Diskret eller kontinuerlig. Det er faktisk ett fett altså, om vi starter med en diskret eller starter med kontinuerlige identiske fordelinger, bare de er like, bare de er samme for alle x-ene, for alle stokastiske variablene, så vil vi før eller senere få en normalfordeling. Og la oss se på det her, helt nederst på siden. Hvis vi gjør, her gjør vi en forsøk, to forsøk, tre forsøk, fire forsøk og fem forsøk. Så hvis vi gjør fem forsøk her, så ser du at da, det er ikke helt samsvar her nå. Her gjør vi bare fem forsøk, og det er ikke, i det tilfellet så er ikke det uendelig nok. Fem er ikke stort nok, sorry. Ok, men her gjør vi faktisk enda mindre forsøk, her er det faktisk bare fire, så her er det enda mer, ikke fullt, enda dårligere kanskje. Men hvis vi gjør her da, så gjør vi sånn cirka da i hvert fall, oi sånn. Så gjør vi sånn cirka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ja, 20 da, cirka. Så ser vi at det begynner liksom å nærme seg noe. Men vi har litt utskudd her der, som ikke er helt bra. Og så gjør vi enda litt flere. Og da ser vi da at ja, det begynner å bli ganske likt. Fordi at antall forsøk begynner å bli veldig stort. Og når antall forsøk som vi gjør begynner å bli veldig stort, da ser vi at den fordelingen som vi startet med, om den er hakket eller ikke, i dette tilfellet, så er den hakket. I det tilfellet der oppe, på tavla, så starter vi med en hakkete, diskret fordeling. Og så gjør vi 30-40 forsøk, eller hva verden er der. Og da vil denne bli veldig like en normalfordeling. Det er det teoremet sier på godt norsk. Og så skal vi formulere det her matematisk, og matematisk er vel så presist og vel så lett å forstå, kanskje. Så la oss se litt på det her. Og vi starter med et eksempel som vi skal bygge opp om. Og det er eksempel 12 på side 240. Eksempel side 240 i kompendiet. I dette eksempelet skal vi se på terningkast. Først skal vi gjøre et forsøk med kun ett terningkast. Og så skal vi gjøre først et forsøk med ett terningkast, og det kjenner vi til. For det er jo sannsynligheten for å få en treer, for eksempel, eller en toer. Hva er sannsynligheten for å få en toer når vi gjør et terningkast? En sjettedel. Hva er sannsynligheten for å få en femmer i et terningkast? En sjettedel. Så den er jo relativt enkel. Vi kan
Så hvis vi ser det der nå på side 240 og 41. Vi kan gå faktisk på 41 først da. Og da tar vi ett forsøk, og da starter vi det her. Forsøk 1, n lik 1, og da gjør vi bare ett forsøk. Og da ser vi at hvis vi skal regne gjennomsnittet av det her, for det er det vi snakker om nå, la oss se på gjennomsnittet. Vi ønsker å beregne gjennomsnittet. Og før vi starter med det her, gjennomsnittet. Gjennomsnittet, og la oss si da at x er lik antall øyne. Er lik gjennomsnittlig. La oss se nå, skal vi se. Antall øyne i et forsøk. Og et forsøk her er et terningkast. Er det noen som husker hva x-bar, hvis vi for eksempel har n forsøk da først da? Er det noen som husker hva x-bar er definert som? Nå er vi tilbake til kapittel 1. Vi har Nils antall forsøk, og skal finne snittet. Hva er formelen for gjennomsnitt fra kapittel 1? 1 over Nils. Summe. Over alle x i. Det er helt rett. Det er helt rett. Så hvis vi gjør for eksempel tre forsøk, hva er da det her, hva tolker vi det her som? Det er gjennomsnitt antall øyne over tre forsøk, hvis vi for eksempel n lik 3. Ok, så la oss starte først med n lik 1. Det betyr vi gjør bare ett forsøk. Kun ett forsøk. Altså vi gjør bare ett kast. Og hvis vi gjør bare ett kast, så kan vi se for eksempel da, hva er sannsynligheten for at x lik, det går ikke an å x lik 0, for det går ikke an å 0. Det går ikke. Og x lik 1, og p av x lik 2, det betyr at x er gjennomsnittlig. Og når det har bare 1, så er det bare tallet selv. Er lik p av pam pam pam, og det er lik. Hva er sannsynligheten for å få en ener hvis vi gjør ett stykk terningkast? En sjette. Og hvis vi plotter det her, så ser det sånn ut. For sannsynligheten for å få en sjettedel, og hva er det som tallmessig? Gå på kalkisen og sjekk. En sjettedel, hva er det i tall? Vanlige tall. 1 delt på 0,16. Litt over 0,16. Ja, litt over 0,16. Så stemmer grafen sånn noenlunde? Ja, men det stemmer sånn ikke så aller verst. Så det betyr at hvis vi har tar sannsynlighetsfordelingen og plotter som funksjon av x-bar, det gjennomsnittet vi tar. Altså, legg merke til en ting. Det er x-bar, det kan vi skrive her. Ta og sette en stor ring rundt den her, på side 241. Satt dere en stor ring rundt den karen her. NB, gjennomsnittet. Vi plotter altså sannsynlighetsfordelingen for x-bar. Så kan dere skrive her, dette er sannsynlighetsfordeling for gjennomsnittet x-bar. Vi skriver det her. Skal vi se. Vi vil spare litt på tavla, så jeg lurer din her, tror jeg. NB. P av x lik x-bar. Det er altså sannsynlighetsfordelingen for gjennomsnittet av antall øyne. Er lik
sannsynlighetsfordeling for gjennomsnitt x-bar. Så skriv det her på figuren på side 241. Ande, side 241. Skriv dette her på den figuren på side 241. For det sentralgrenseteoremet sier noe om, det er gjennomsnittet. Det sier noe om hvordan fordelingen til gjennomsnittet vil være for ymse antall forsøk. Ok, så da er vi ferdig med forsøk nummer 1. Skal vi ta forsøk nummer 2, Nils lik 2, altså 2 stykk forsøk. Ok. Og den her, den er litt mer tricky. Men la oss se litt på den figuren her. Da vi gjør n lik 2. Da går vi på side 242. Så det her er litt mer komplisert. For la oss si at vi får hva er sannsynligheten for at snittet blir 1, altså gjennomsnittet blir 1. Hva er sannsynligheten for det? Da må vi få en, og hvis gjennomsnittet blir 1, det betyr at de to her, at begge to er enere. Det er eneste måten å få at snittet er 1 på. Er dere enige i det? For at snittet er 1, skal vi kladde litt her, x-bar, det blir da 1 over n, summe i 1 til 2 av xi, og eneste måten at den blir enere på er jo en halv, for det er 2 forsøk, ikke sant, vi har 2 forsøk nå, gange 1 pluss 1, og det blir 1. Det er eneste måten å få en, at snittet er 1. Enig? Og hvis du tar et terningkast, så er de uavhengige. Så det betyr at du må få først en ener, og hva er sannsynligheten for at du får en ener? Og hva er sannsynligheten for at du får en ener en gang til? Med andre ord, det er 1/36. Så med andre ord, sannsynligheten for at vi er her, er 1/36. Hva er sannsynligheten for at snittet er 2? Snittet er 2. Så skriv gjerne det her nederst på side 242. Så kan dere skrive det på ligning 254. Så skriver dere her at x-bar lik 1 og x-bar lik 2. Ok, på hvor mange måter kan vi få et snitt på, ja, nå må jeg tenke meg om. Nei, det her er faktisk, vi tar det sånn faktisk, må det bli. 1,5 blir det selvfølgelig. La oss gjøre sånn, for det her blir 1,5 det. Fordi at det vi nå får, la oss si at vi fortsatt gjør 2 forsøk, og så blir den ene, det blir en 2-er, og det andre blir en 1-er. Det er liksom neste steget. Og hva blir det her? Det er samme som 3/2, som 1,5.
Så vi skal nå finne sannsynligheten for at x bar er 1,5. Altså at snittet av antall øyne når vi har to terningskast er 1,5. Og måten å få et snittet på, det er enten så får vi først en ener og så en toer, eller vi kan få det omvendt, først en toer og så en ener. Enig? Det er to måter å få et snitt på 1,5 på. Kjøper dere den. Så for å få 1,5, hvor mange mulige måter er det å få en 1,5 på? Det er to, ja. Og hvor mange gunstige måter er det å få 1,5 på? Og hvor mange mulige totalt? 36. Så nå bruker vi denne urnemodellen fordi at vi har uavhengighet. For ett terningkast er jo uavhengig av den andre. Og da kan vi bruke urnemodellen. Ok. Hva er sannsynligheten for at x, som er det gjennomsnittlige, antall øyne. Hva er sannsynligheten for at snittet blir 2? Skal vi se på det. For at snittet skal bli 2. Skal vi se. Hvis vi går hit for eksempel først. Hvis vi får da en halv, vi kan gjøre det sånn der hvis du vil. Dele på 2. For vi har 2 forsøk. Hvis det ene er en ener, og den andre en treer. Hva får vi da? 4 delt på 2, og det er 2. Man kan også få det på en annen måte. Det er 1, 3, og vi kan få det som 3, 1. Eller 2, 2. Så hvor mange måter er det totalt? Eller, mange gunstige, mener jeg. 3, og hvor mange er det totalt? Sannsynligheten for at x bar, som er snittet, x bar ligger 2,5. Sannsynligheten for at gjennomsnittet av antall øyne, når vi gjør to kast, at gjennomsnittet av antall øyne er 2,5, det er lik. Kan vi se. X bar, det er lik. Vi må fortsatt dele på 2, for vi har fortsatt 2 forsøk. 2,5. Kan vi se hva det blir. Ok, det blir for eksempel 1 pluss 4. Hva blir det? 5 halve. Hva er 5 halve? 2,5. Så vi har 1, 4. Og 4, 1. Mala. 2, 3. 3, 2. Mæla. Mange gunstige måter har vi når vi skal telle her, for det er en urnesituasjon, urnemodell. 4. Antall gunstige. Delt på antall mulige. Hvis vi skal ha snittet lik 3, og ser på den her, det er 5, da første kombinasjon er 5, 1 og 5, for det blir jo 6, og så deler vi på 2, og 6 halve er 3. Og da ser vi at, da er vi akkurat under her, ikke sant? For her er 3. Der sånn, der har vi 3. For det som er på x-aksen her, det som er utenfor skjermen da, det som er x-aksen er snittet.
Og som sagt, denne av dere som ikke har sett en stor ring rundt den der, med pil I gjennomsnitt, de kan gjerne gjøre det. Så satt en pil rundt den der på side 242. Gjennomsnitt NB, ekstremt viktig, det snittet vi plotter. Det ikke det, det ikke de antall øyne vi får fra ditt kast, men det snittet over to kast. For det derfor vi også får verdier. Hvis vi ser her, vi får jo også verdier her nå for eksempel, som 2,5. Og det fordi at vi tar gjennomsnittet over to kast. Men det går ikke an å få 2,5 øyne når du tar ett terningkast. Det gir ikke mening. Men snittet over to, så gir antall, terningkast 2,5, det gir mening. Kjøper dere den? Ok, og her en ting da, la oss si 3,5 da. Det gir heller ikke mening over ett terningkast, men når vi har to forsøk, så gir det mening. Og hva for å få 3,5, hvilken måte det å få på? 7,5 Hva 7,5 3,5. Og mange måter å få 7 på? Det 1,6. 2,5. 3,4. 4,3. 5,2. Og 6,1. Hvor mange måter det å få 3,5 på? 6. Hvor mange mulige utfall har vi totalt? Så det blir 6 delt på 36. Så hvis vi plotter dette her, så kan vi gjerne skrive på, nå vil jeg at alle skal skrive på det her da. Så hvis vi starter her, alle tar opp figuren, og så skriver vi på her, 1,36. Det skriver vi på her. Her skriver vi på 1,36. Så skriver vi på neste, og det skriver vi her. Og det det samme som 2,36. Fordi at vi har to mulige måter å få et snitt på 1,5. Her, hva skal vi skrive her? For å, sannsynligheten for å få to, det 3,36. Her skriver vi 1, 2, 3, 4 måter å få det på. 4,36. Og her skriver vi, hva skriver vi her? 5,36. Og den siste, 6,36. Ta og regn på kalkisnakkes, 6 delt på 36. Eller la oss ta en annen da. La oss ta 4,36. La oss ta den her. Og så se om det stemmer med grafen sånn noenlunde. 4,36, hva får vi sånn cirka I tall? Ok, la oss bare sånn cirka her da. Stemmer det her sånn noenlunde, eller? Ikke helt galt det. For vi har jo gjort bare to forsøk da. Det jo definitivt ikke uendelig. Det definitivt ikke uendelig. Så selv om vi bare gjort to forsøk, så det jammen med ikke så verst, altså. Hvis vi ser på den grønne her, aner vi en kontur her, allerede nå, bare etter to forsøk. Hva minner den grønne konturen på grafen der, dere?
Kan minne det dere om? Kontinuerlig fordeling, ja, det rett. Det det ene. Kan vi si noe mer om det? Av dem vi har lært? Det ligner på en normalfordeling, ja. Som har et tyngdepunkt om 3,5, ja. Så forventet antall øyne, gjennomsnittlig antall øyne ved to terningkast, det 3,5 faktisk. Det beste gjettet du kan si. Hvis du skal gjøre to terningkast, og så spør du hva gjennomsnittlig summen av de to forsøkene, det beste gjettet du kan gi, best guess, tyngdepunktet, sentrum, lokalisering, 3,5. Ok. To litt lite uendelig. Uten å gjøre så mye detaljer, skal vi gjøre Nils lik 3, altså 3 forsøk. Og så tar vi gjennomsnittet over 3 forsøk i stedet for 2. Da må vi dele på 3 i stedet for. La oss bare se hvordan det blir. Ja, og hvis vi hadde plottet det her da, det kan vi gjøre før vi gjør det. Nå er vi fortsatt på Nils lik 2. Så hvis vi går da nederst på side 243, og så tar vi og plotter dette der. Og i dette der er det en hakkete, en diskret eller en kontinuerlig fordeling. Men vi ser allerede nå konturen, gjør vi ikke det? Og hva er tyngdepunktet her, ser vi? 3,5, for det her. 3,5. Og det er størst sannsynlighet for at du får at summen, eller gjennomsnittet, av ternekastet er 3,5. Det er faktisk det best guess. Og så har det en viss halvbredde. Det er cirka der, ikke sant? Det er bredden på fordelingen. Man ser vi allerede nå hva dette ligner på. Selv om vi nå bare tar gjennomsnittet av to forsøk, så ser vi, men vi har fortsatt ikke uendelig, så ser vi hvor dette her bærer til slutt. Så la oss ta og gå på side 244. Og så gjør vi 8 terningkast, og så regner vi snittet av det. Og så plotter vi på samme måte. Da får vi dette der. 8. Så hvis vi gjør 8 forsøk, og så regner vi snittet, og da spør jeg dere, hva er det å se på aksene her? La oss starte med x-aksen. Hva ser på x-aksen? Det hva for noe? Gjennomsnittet av antall øyne. Det stemmer. Og hva på y-aksen? Hva det vi plottet på y-aksen? Her nå. Hvis vi bare starter å lese da. Hva jeg sa om store x og lille x? Hva store x for noe? Ja. Og x-en vår, det har vi definert som gjennomsnittet av antall øyne. Og det her en lille x. Og det, altså, det betyr at det lille x en verdi. Så hvis vi starter til venstre her, så begynner vi å prate oss gjennom hva det her betyr. Hva betyr dette her? Hva som står på y-aksen? Hva som står på y-aksen? Side 244, hva er det? P av store x lik lille x lik, og det her stokkvar, og det her verdi.
Ja, det var veldig godt sagt. Og det gikk veldig fort, men la oss starte veldig forsiktig. Det første vi kan skrive er at dette er i hvert fall lik sannsynligheten for. Så det er en god start. Så hvis vi starter veldig enkelt, så sier vi at den P-en her, det er jo denne karen her. Det har kommet så langt. Det er en god start. For det er en sannsynlighet, det er ikke forventning, det er ikke varians, det er en sannsynlighet. Og en sannsynlighet den må ligge mellom 0 og 1. En varians kan være hva som helst. Positivt, ja. Så kan det ikke være helt hva som helst. Null, eller det må være noe positivt. Forventningene kan det være hva som helst. Må forventning bare være positivt, sånn som variansen? Nei. For kan ha forventning av ting, det går inn å ha et forventet tap. Økonomer kan faktisk forvente å kalkulere med tap de første årene, for eksempel. Så forventning kan være negativt. Men det er noe annet. Men dette her er sannsynlighet. Ok. Sannsynlighet for at store x, og da må vi faktisk bare gå tilbake igjen og se hva x er definert som. Det er derfor det er så ekstremt viktig å være presis hva vi definerer x som. Jo, det er gjennomsnitt av antall øyne. Jeg tror ikke over ett forsøk, for det behøver ikke å være. Over en forsøk, da. Ok, så det er sannsynligheten for at gjennomsnittet for at, og så bare starter vi der da, gjennomsnitt av antall øyne i et terningkastforsøk, for det kan vi jo spandere på oss å si, for det er jo terningkastet dreier som her da, i et forsøk med terningkast i n forsøk med terningkast. Har verdien for eksempel da her nå kan for eksempel være 2,5 har verdien x bar for eksempel 2,5. Så det kan gjerne skvise inn her et eller annet sted. Her har vi vel sikkert litt plass her. Skriv det her, eller litt under, eller noe. På side 244. Så her ser vi hvordan vi angriper sånne tolkningsoppgaver. Vi egentlig bare starter her, og så jobber vi oss sakte og forsiktig. Den ene eller den andre veien. P er altså sannsynlighet for. Så vi ser at den her kan vi bare oversette med den enkle her. Da har jeg i hvert fall en god start. Og hvis det står e av x, hva da hadde det blitt da? Forventning. Da hadde blitt forventning av, ja. Og hvis det står var av x? Varians. Da hadde blitt variansen, men her er sannsynlighet. Og så går vi hit nå. Da har kommet en stokastisk variabel. Det er neste steg, og det er kanskje det vanskeligste steget. Men da er det egentlig bare å gå tilbake igjen. Hva er x definert som? Og da er det egentlig bare å kopiere det greia her, og den står ofte oppgitt i oppgaven. Og det gjør det også i øving 7, og kanskje det gjør det i andre sammenhenger. Så når du kommer hit da, og skal liksom tolke den karen der, da kan vi faktisk bare gå hit, og så putter vi inn det der altså, rett og slett. Og så når vi kommer hit, det er verdien, den lille x-en, for der er store x.
Så vi skiller veldig mellom store x-er og små x-er, små og store bokstaver i statistikk. Og det er altså verdien. Og det at det har verdien x bar generelt, eller for eksempel så kan det være at du har snittet over øynet er 2,5. Og det er verdien. Så vi kan også si, sannsynligheten for at den stokastiske variabelen har den spesifikke verdien x bar. Vi kunne jo også sagt i en sammenheng her. Men jeg har lyst til at vi skal holde oss til den metoden her å tolke sannsynligheten. Sånn som vi sa her, for det er på en måte veldig spesifikt og konkret i forhold til det vi driver med. Man kunne også ha sagt sannsynligheten for at den stokastiske variabelen har den spesifikke verdien x bar. Ok. Hvis vi går nå til 16 forsøk da, hvordan tror dere det blir? Eller hvis vi faktisk tar og samler det her på ett brett. Skal vi se om vi greier det. Der har vi alle på ett brett. Så vi starter der oppe med 1. Og når vi bare har ett forsøk, da er det her alltid dårlig. Ja, mer eller mindre. For vi ser at hvis n lik 1, det er aldri uendelig altså. Det går som regel, det går som regel ikke. I hvert fall i våre sammenhenger så går ikke det. Men allerede på Nils lik 2 så begynner vi å ane hvor det her ender hen. For ikke snakke om 8 og for ikke snakke om 16. Og 16 her begynner dere nå å faktisk miste at det faktisk er litt hakkete. Oppløsninger skal jeg ta og si. Hvis du går inn på pikslene på en TV. Hvis du går helt inn til en TV, selv om du har HD-oppløsning. Det er bare små prikker. Så da spør jeg dere, en TV-skjerm, eller en dataskjerm, er den diskret, eller er den kontinuerlig? En diskret, ja. For det hakket er bare små piksler, små prikker, som har spesiell farge på TV-en, og det gjør at vi får et bilde. Men når vi går 4-5 meter fra en TV, og du har veldig god oppløsning og HD-oppløsning og sånne ting, og med vårt evne til å absorbere dette her, hvordan øyet vårt er å oppfatte dette, så oppfatter vi det som kontinuerlig. Men i bunn og grunn så er det diskret. Men denne treplata her da, eller benken her nå, er den diskret eller en kontinuerlig? Er den glatt eller en hakkete? Hvorfor en hakkete? Ja, nå er jeg fysiker da, hvis jeg sier ikke hint om det. Hvis du går langt nok ned og forstørrer med langt nok forstørrelsesglas. Da er det atomer, til syvende og sist. Men øyet mitt, jeg har ikke sjans å se atomene. Jeg oppfatter det her som kontinuerlig. Det er fordi at antall atomer er ekstremt mye, og da oppfatter jeg det som glatt. Men da er jo alt da. Helt rett. Alt er diskret. Alt. Så det kontinuerlige er bare en tilnærmelse, faktisk. Men en veldig god tilnærmelse. For vi ser det på, allerede på 16 der, så ser det her rimelig glatt ut. Og hva tror dere hvis vi tar 100 forsøk? Da har dere ikke hatt noen sjans å sette alle stripene. Da har dere sett bare en glatt og fin kurve. Og da har dere trodd, ja, det her er kontinuerlig, det ser jeg jo. Men egentlig så tar dere feil, men det er veldig god tilnærmelse. Legg merke til en ting. Hvis vi starter med 2 forsøk, hva er tyngdepunktet eller best guess når vi bare har 2 forsøk? 3,5. Hva er tyngdepunktet eller best guess hvis vi har 8 forsøk? 3,5. Det er også. Men hvis du har 16 forsøk, hva er best guess eller tyngdepunktet når vi har 16 forsøk? Med andre ord, hva er konklusjonen? Ja, samme tyngdepunkt, ja. Uansett hvor mange forsøk vi har, så er tyngdepunktet det samme. Det er jo litt bra. Men hva kan vi si om halvbredden her, sånn cirka,
på hvis du har to forsøk, bare sånn grovt sett. Sånn cirka bare. Hva halvbredden når vi har to forsøk, sånn cirka? Ja, en og en halv, sånn cirka. Det ikke så dårlig, altså. Det ja, en og en halv, sånn cirka. Det kan vi gjerne skrive på her. Sigma, kan dere gjerne skrive på alle sammen her. Sigma, cirka en og en halv. Kan man skrive det her? Det får dere akkurat plass til, gjør dere ikke det? Sigma tilnærmer lik. Ikke skrive eksakt bare. Skriv sigma tilnærmer lik sånn. Skriv sigma tilnærmer lik. Ja, dere kan skrive sånn hvis dere får plass. Sigma av x bar. For det er x bar vi tar halvbredden til. Fordi at det er jo tross alt det som står på x-aksen. Så det er det vi beregner halvbredden av. Det er jo det som bestemmer hva vi beregner halvbredden av. Slik at skriv det her, x bar er tilnærmet lik 1,5. Skriv det her, sånn cirka, kanskje, der cirka. Så skriv dette der nå, det er halvbredden. Og hva er halvbredden hvis vi tar 8 forsøk da, sånn cirka? Nå er vi veldig cirka bare, altså. Ja, skal vi se det. Hva er halvbredden, og hva er vi skal ta halvbredden av da? Halvbredden av x-bar, ja, altså gjennomsnittet. Det er tilnærmet lik, bare på øyemål nå, altså. Dette er bare øyemål. Er det 1,5 også her? Jeg ville sagt cirka 1 i. Cirka 1. Og her da, hvis vi tar på den siste, skal vi ta blåseren opp da på den siste. Skal vi gjøre det skikkelig på den siste, så vi alle er med. Dette er, nå er det 16. Nei. Der er 16. Og cirka her. Er det under 1, eller større enn 1? Ja, hva skal jeg si? 0,7, 0,8. Så den siste her er sigma av x bar, er tilnærmet lik, ja, jeg skriver 0,80. Det er denne. Ok, enighet da. Altså cirka på øyemål bare. At halvbredden på, når vi har 16 forsøk, er cirka 0,8. I hvert fall under 1. Kjør på dere den. Hva er konklusjonen? Hva er konklusjonen når det gjelder tyngdepunkt og usikkerhet? Hva er konklusjonen? Ja, det var kanonbra sagt, og det skal jeg si høyt så alle hører det. Desto flere forsøk, desto mindre usikkerhet. Så jo flere forsøk vi har, jo mindre usikkerhet, jo slankere blir sannsynlighetsfordelingen. Halvbredden blir mindre og mindre. Usikkerheten blir mindre. Så jo flere forsøk vi gjør, jo mer sikker er vi i det vi predikerer. Man tyngdepunktet da? Det er det samme. Mens usikkerheten er mindre. Da tar vi oss en pause.